Jeg skulle lukte av ville Pokémon om morgenen. Det er så koselig med Pikachu om morgenen. Pikachu! Den som ikke har gjemt seg nå, han må gå! Pikachu, Pikachu? Du må gjemme deg da! Jeg kan ikke gjemme meg, du suger til å lete! Jeg var rett der borte, du fant meg aldri! Varsel fra YouTube. Åh, faen! Og det er hvorfor Mario er en psykopat! Stian! Ser du som har vært borte i 3 dager? Jeg har vært borte i 3 dager. Men vet du hva vi har glemt? Dopapir! Er det tomt for dopapir? Ja, er det ikke det du står og sier? Men det er ikke det jeg sier. Altså, vi har dopapir. Vi har dopapir. Ja! Vent, hva er det vi har glemt da? Vi har glemt mjøskara, Lars! Skapit!